Detta är verdensbildet. Det andra är detaljer som vi finner i formelsamlingar som man lovar att ha med på examen. Gå det där lite mer översikt, för det är fryktligt mycket formler här och jag står fast på det jag sagt tidigare att du treng egentligen inte huska på så mycket i matte. Det är inte något puggefag. Du trenger inte huska formler. Allt finner du i formelsamlingar, det är liksom förståelsen och verdensbildet som är det viktiga. Och så slår jag upp och finner formlerna när vi trenger dem. Men matte är ett förståelsesfag. Så att vi måste förstå formlerna och veta vilken formel vi ska bruka i vilken sammanhang. Och det verdensbildet här, HP, kan hjälpa dere med den översikten. Virkar det här grett, den översikten här? Då har vi den i bakhodet, men vi går vidare på några små detaljer. Och vi går då på sida 269 i kompendiet. 269. Ska vi göra en liten ting där? Och för vi går det så vill jag bara minna om det exemplet vi avslutade med förra timme. Eller vi hade i förra timme i vart fall. Det var det här att visst du satt av 100 000, nej. Du vill ha 100 000 utbetalt per år de nästa 10 åren när du är pensionist. Hur mycket må inskuddet vara? Och då fann du ut att inskuddet var 700 000, var det inte? 702 000. Det stämmer. Så då får vi utbetalt de 10 nästa åren. Men låt oss se nu att vi spör spörsmålet. Nej, vi vill inte ha utbetalt en fast sum de 10 nästa åren. Vi vill ha det de 50 nästa åren eller 100 nästa åren. Eller sagt på en annan måte, hvis det är ett konsern, så sagt att vi vill sätta med en del kapital och få ett fast belopp då, som då har en sammanhang med ränta självfølgelig, utbetalt kvart år. Vi låser, låt oss säga 10 miljoner i uendelig tid framöver. Jag är lite osäker på hur det fungerar det här med Nobelpris och sånt. Jag tror att han Nobel där hade något fryktligt med pengar. Och så sätter han den, jag vet inte hur många miljarder, men det är säkert snack om miljarder, in i banken. Och så bara lever du på ränta. För då har du det evigt tid och det här står sig. Så att då låser du för exempel 10 miljarder till evigt tid. Och så bara hämtar du ut ränta och då får du konstant lever på ränta till evigt tid. Förstår du principen? Och så Nobel, det var en karl som var blev känt fryktlig med pengar. Enormt med pengar. Och så döde han, så blev kapitalen hans brukte Nobelprisen, sånt som vi känner. I ekonomi och många andra discipliner. Så sånt ni tror det fungerar då? Det är att han hade enormt med pengar som bara låser i banken och de blir inte touchade. De står i banken till evigt tid. Men när du har 10 miljarder i banken så får du självklart ränta. Så ränta kan du hämta ut. Men den 10 miljarden, den står där oberört. Så på den måten så lever Nobelprisen till evigt tid. För att vi låser de 10 miljarderna i början. Och det kan vi se här då, visst vi inte önskar att få utbetalt 100 000 de 10 nästa åren, men de 100 nästa åren eller de 1000 nästa åren eller till evigt tid. Hur mycket pengar må vi sätta in i banken då? För att få 100 000 i kvart år till evigt tid framöver. Och det spörsmålet som verkar komplicerat, det ligger rätt föran näsa på oss. Låt oss se på sida 269. K0 når n går mot uendelig. För det är det här betyder, n är inte 10 här, men det går liksom till evig 10. Och ett sånt kolva 8-tal, det är oändlig symbolen. Så då skriver vi upp då bara en overdin. Överskrift, och det här är sida 269 i kompendiet. Nåvärde. Det är ju K0. Huskar vi inte formeln så slår vi det bara upp i formelsamlingen. Är lika det konstante beloppet delt på
1 minus 1 delt på 1 pluss r i nt delt på r. Kjøper dere følgende ting, at renta er alltid ekte større enn 0. Kjøper dere den? Og så kan renta være 0. Nei, det kan jo ikke være i praksis. For du får ikke 0% rente. Det er alltid, du får alltid rente, selv om det kan være lite eller stor, så får du alltid rente som positiv. Det går ikke an å snakke om negativ rente, det gir ikke mening. Det ledde her. La oss si at renta er 10%, bare for å gjøre ting enkelt for oss, da blir renta 0,1. Så la oss bare kladde litt på siden her. La oss se på det leddet. 1 delt på 1 pluss, la oss se bare 10%, bare for å ta et tall. I NT, og det her 1 pluss 0,1 blir jo 1,1. Så ta og regne ut det her, 1 delt på 1,1 opphøyd i andre. Ta og regne ut det, og det her må alle sammen ta frem kalkis og regne ut dette. 1 delt på 1,1 opphøyd i andre. Det er sånn jeg håper og tror, og kanskje også forventer at dere greier på kalkis. 1 delt på 1,1 opphøyd i andre, da skal du få et tall. Og det blir? 0,826. Skal vi se. Da jeg gjør sånn, og sånn, og sånn. Så er det sånn her. 1 delt på 1,1 opphøyd i andre. Der ja, 0,83 da, det er, ja, sånn er bra. La oss ta 1 delt på 1 pluss 0,1 opphøyd i 10 år da. La oss si at det var det som da pensjonisterne ville ha, utbetalt i 10 år. Hva får du da? 0,386 da. Og la oss si 100 år da. Nei. 1 pluss 0,1 for de 100 år. Hva får vi da? 0,0 0,0. Hvor mange nuller er det? 4 7,2,6. Avrunder vi. Nå vil vi ta 200 år da. Hva får vi da, tror dere? Noe så enda mindre. Så når det der går mot uendelig, hva kan vi si om det leddet her? Det der går mot, når Nils går mot uendelig, hva går det her mot da? Null, ja. Når Nils går mot uendelig, hva går det ledet her mot da? Går mot null. Og da får vi 2. La oss se på det eksempelet vi hadde med pensjonisterne. La oss gå tilbake, det står faktisk ikke i kompendiet, så jeg tror vi skal gå tilbake igjen til pensjonisterne våre og se på hva dette betyr. Det vi fant ut her var det at dersom vi ville ha 100 000 de 10 neste årene, de 10 neste årene, så må vi sette inn, må vi skyte inn 702 000. La oss si at, nei, jeg vil ha 100 000 for uendelig tid fremover, og så vil jeg lage med en pris, som slik at jeg blir husket for resten av,
ja, slik at det blir husket for evig tid, og la oss si for eksempel det. Så jeg vil ha utbetalt 100 000 i uendelig tid fremover. Hvor mye penger må jeg sette i banken i dag da, hvis jeg i uendelig tid fremover, i hvert år, skal få utbetalt 100 000 spenn? Altså, jeg ønsker K er lik 100 000 hvert år, når N er lik uendelig. Altså, jeg vil ha det i uendelig tid fremover, hvert år, i uendelig antall år fremover, så vil jeg ta ut 100 000 spenn. Finn K0. Det betyr, hvor mye penger må jeg sette inn i banken i dag for at det skal skje? Hva var renta? 20%. Regn ut da. Ja, 1,8. Ja, da skriver jeg sånn min. Med andre ord, dersom jeg tar 1,4 mil, putter inn i banken i dag, og lar den 1,4 millionen stå til evig tid, uberørt til evig tid, og som sagt forutsatt også at renta i evig tid er konstant, 7%, da vil jeg i uendelig tid fremover kunne ta ut 100 000 spenn i året og bruke på det jeg vil. For eksempel en Nobelpris. Fra når er spørsmålet? Det er et godt spørsmål. Hvis de i dag, K0, nåverdi, hvis de i dag setter inn 1,4 mil i banken i dag, så kan de fra og med neste år og til uendelig tid fremover ta ut 100 000 i året. Det er jo rett og slett renta. Rett og slett renta kan de ta. Så det her er den renta jeg får hvert år ved å fastlåse 1,4 mil i banken til evig tid. Så hvis de låser 1,4 mil i banken i dag til evig tid og aldri toucher dem, aldri tar ut dem pengene, så vil de få 100 000 i rente hvert år, som vi kan bruke til det de vil. For eksempel en Nobelpris til å ta. Men hvis de har et endelig antall, altså hvis de sier at nei, jeg vil bare få utbetalt det her i 10 år, for jeg lever jo ikke til evig tid, så er det ikke vits for meg å ha pengene mer enn til jeg dør. Så vil jeg si at ok, jeg vil ha utbetalt pengene mine de 10 neste årene. Og jeg vil ha 100 000 utbetalt de 10 neste årene, for det er greia med meg, la oss si det. Da får du utbetalt, eller da må du sette i banken i dag 702 000, altså litt mindre. For da er du blakk etter 10 år. La oss se på et eksempel til her nå, for det her er litt teoretisk, så la oss se på et eksempel. Men da er vi på side 270, da har jeg formulert dette her i en sånn evig tid. Evig tid setning. Men en liten ting. Skal jeg bare en liten digresjon. Dere trenger ikke å gå på side 245, for det skal jeg gjøre for dere. Men det vi gjorde på 245, det var å skrive en sånn K0-formel. Den K0-formelen der, stemmer det ikke at det var noe sånt vi skrev for K0? Eller var det søsterformelen, du husker ikke? Men det var i hvert fall den formelen her som man har lagt med denne. Og da kan jeg si, den her evige tidformelen, er den evige tidformelen innebakt i denne formelen her, ja eller nei? Ja.
Det en, fordi at det bare å ta bort den leddet her. Så jeg renta alltid positiv, så det her alltid noe som går mindre og mindre og mindre og mindre, og til slutt mot null. Så den der evig tidformelen, den ligger faktisk innebygd i den oversikten vår på side 245. For den evig tidformelen, jeg bare tar bort den, og så kommer vi hit. Så det helt utrolig altså hvor kompakt ting og at faktisk evig tidformel ligger faktisk innebygd i den oversikten der altså. Jo, men det var et godt spørsmål, jeg tror de forstod spørsmålet. Vi kan snu på det og si det at la oss si det at jeg har ikke 1,4 millioner, la oss si jeg har 600 000. Jeg har 600 000 i dag, og de setter til banken, og de skal aldri touche. Hvor mye får jeg utbetalt da i året? Og det er jo selvfølgelig rentene. Og det kan jeg spørre. Jeg kan snu på spørsmålet og si, ok, jeg har 600 000 i dag, hverken mer eller mindre, og jeg setter de 600 000 i banken, og lar dem stå uberørt til evig tid. Da kan vi spørre spørsmålet, hvor mye kan de ta ut hvert år og leve på de 600 000 da, som står til evig tid? Jo, det er rente. La oss regne ut på det da. La oss regne det ut. Hva det blir? Det blir, da har jeg vil ha K0, han liker 600 000, ok, enig. Jeg har 600 000 i dag, satt det i banken til evig tid. Hvor mye får du utbetalt hvert år ved det her? Jo, da er K-en vi skal finne. For vi kjenner K-0. Og hva gjør vi da her? Ganger med R på begge sider. Ganger med R der, så forsvinner R. Så blir det K-0 R. Det blir bare renta. Så det blir K-0 ganger R. Veldig bra spørsmål. Er lik 600 000. Ganger renta som 7%. Regn ut der for meg. Det blir 42 000. Stemmer det? Det er riktig. 6 ganger 7 er 42. Det stemmer vel. Med andre ord, hvis de har 600 000 i dag, setter de banken nå. K0, nåverdi. Og la det stå uberørt til evig tid. Da kan de ta ut renta mi hvert år, og renta er 42 000. Det kan de ta ut hvert år. Så de lever på renta. Lever på renta. Det var et veldig bra spørsmål. Så det går noe å snu spørsmålet på hodet, altså. Og når vi snur spørsmålet på hodet, hva gjør vi da med formelen? Snur formelen på hodet. Faktisk. Faktisk. La oss se på noen eksempel, for jeg tror at eksempelet her er så teoretisk at de eksemplene her tror jeg kan hjelpe på. La oss da gå på side, skal vi se. Ja, jeg lurer på om vi skal ta og gå på side 274 og ta et eksempel der. Det tror jeg vi kan gjøre. Så da gjør vi det. 274. Jeg har et spørsmål om snop, faktisk. 274, nåverdi ved utbetaling til evig tid, geometrisk rekke, ja. Side 274. Du har 100 000 kroner som du kan avse og som du setter i banken på en høyrentekonto. Renten er 7%. Du ønsker å bruke terminbeløpet du får utbetalt til godteri og snop. Høyrentekontoen har en årlig kapitalisering av renten. Første utbetaling skal skje ett år etter ett år, det vil si en termin etter at
100.000 beløpet er satt inn. Hvor mye kan du ta ut i fremtiden hver termin, det vil si hvert år i all fremtid? Det er spørsmålet. Og så vi skal kommentere spørsmålene. Og så har vi spørsmål C og D, men la oss ta ett spørsmål om gangen. Eksempel. Side 274. Så kan vi ta og vi tar og skriver ut det her. Du har 100.000 kroner som du kan avse. Hva er 100.000 for noe? K0, for det er 100.000 vi har i dag, og det kan vi avse. Så vi har 100.000 i dag. 100.000 kroner, og det har vi i dag, og det kan vi sette inn på en høyrentekonto. Og det er renta, ja, jeg bruker litt plass her, renta er lik 0,07. Og spørsmålet var her i oppgave A. Renta er lik 0,07. Og oppgave A, når n er lik uendelig, for vi lar godteri til evig tid. Hvor mye kan du ta ut i fremtiden for hver termin? Hva er det vi skal finne her? K, ja. Stemmer. Finn K. Og hva er det faste, konstante terminbeløpet som er utbetalt hver termin? Vi skal finne K. Men dette her er et evig spørsmål, skal jeg ta og si, evigtidsspørsmål. Og hvilken formel må vi bruke da? Evigtidformel. Og evigtidformel, den finner vi faktisk på den oversikten på 245, bare ved å ta bort det leddet her. Og hva er K i evigtidsformelen? K0 ganger R, ja, for vi må bare flytte den på andre siden. K0 ganger R, og det blir 100.000 nok, ganger 0,07, og det blir 7.000 kroner. La oss si at det her er en termin i et år da, bare for å gjøre ting lett for oss. Det her betyr, hvis dere har 100.000 spenn, og så setter du den inn på en konto og aldri toucher den, så kan du ta ut 7.000 spenn, altså det er jo renta selvfølgelig, for renta er 7%. Så kan du ta ut renta hvert år. Og det er bare renta du tar ut da, og ingenting annet. For du tar ikke ut selve 100.000, du begynner ikke å spise av 100.000, den står der. Så da har du 7.000 spenn i året på å bruke på snop. Er det lite eller mye? Det er under 1.000 kroner i måneden. Er det lite eller mye? Ja, det er ikke et entydig svar jeg får fra dere. Dere sier mye, dere sier lite. Hvor mye er det per måned da? 583. 583 kroner i måneden i snop. Er det passende? Det er nok i hvert fall. 500 kroner, altså det er 4 uker. Du kan bruke litt over 100 kroner i uka da, på snop. Ok. Da skal vi kommentere. Kommentere det svaret da har vi egentlig gjort. Kommentere her. Da er 100.000 her, det er uberørt, så det eneste vi tar ut er renta. Og det er en stor forskjell på evig tid og ikke evig tid. At vi skal ha ting til evig tid, da spiser vi ikke av 100.000. Vi tar ut rendyrka renta. Evig tid, kun rente tas ut, 100.000 uberørt. Så når vi har en evig tidssituasjon, så er det bare renta vi tar ut. Så la oss se på det andre eksempelet, oppgave C, som står
står her, oppgave C. I stedet for å få utbetalt et fast beløp til evig tid, så ønsker vi heller få utbetalt et bestemt beløp til året. Hvor skal vi bruke årlig på snop de neste 20? Hva vi skal finne her i oppgave C? Ja, det er K, ja. De bestemte K. Og nå er K med N lik 20, er det ikke det? Vi har bestemt oss for det at de 100.000 som vi satt inn i dag, de skal vi få utbetalt med jevne mellomrom de neste 20. Hvilken formel må vi bruke da? Hvilken formel må vi bruke da? Vi bruker den opprinnelige formelen, ja. Den som står på side 245, den her. For da får vi et bidrag herifra. Og da får vi K0 gange parentes, nei, gange brøk. Så blir det 1 minus 1 delt på 1 pluss R oppe i Nils delt på R. Først formel, så tall. Ikke gå rett på tall. For da skjønner jeg at, oi, da har vi brukt den formelen, ja. Bra, rett formel. Man har gjort litt feil i kalkisen. Ja, det er ikke så nøye. Er det ikke gjort feil? Ah, er det, ja. Bra. Vi gjør feil, ja. Bra. Søren, hvordan gjør vi det, da? Det er ikke K når vi skal finne, det er K. Ja, hvordan får vi en her alene, da? Ja, og så hvis vi ganger med R på begge sider, sånn at da forsvinner en R-en der, og så kommer det en R opp på siden. Right? For det vi kan gjøre sånn. Hvis vi ganger med R her, hva må vi gjøre på en side her da? Ganger med R. Ja, hvorfor ganger jeg med R da? Og så tar jeg 1 minus det dyre der, og deler på her nå. Right? For få, da står jeg bare med den her. Og så vil jeg ha hele dyret her. Under her nå. Så bare deler på dette. Og da får jeg K er lik K0 ganger R delt på 1 minus 1 delt på 1 pluss R. En til. Kjøper dere den? Den formelen der, den står på side 245, den er utgangspunktet vårt. Men vi skal løse med hensyn på K alene. Det er ikke K0 vi spør om her, det er K de spør om. Da tar vi og ganger med R på begge sider den grønne, og da forsvinner den. Og da må vi få den der nede på andre siden. Og deler vi på begge siden med denne her 1 minus. Er dere enige? Jeg er litt usikker på om dere er med. Ja. Man gjør det. Det står en formel der. Man egentlig i journalet så har jeg egentlig... Hvis vi kan den ene formelen, så får vi gratis 3, 4, 5 andre. Innebygd her ligger evighetsformelen. Innebygd her så ligger egentlig K-formelen der. Vi må bare løse med hensyn på K. Så hvis vi kan N-formelen, så har vi egentlig 4-5 andre. Det er derfor jeg synes dette er litt viktig da. Så
Så hvis formelen i utgangspunktet var K0 er lik hva det var? K ganger parentes 1 minus 1 delt på R i NT delt på R, var det ikke det? Ja. Så tar jeg gangen her, og da ser du at gangetegnet må komme på samme sted som brøkken. R der, og da må jeg gange med R her. Right? På den mot den. Og da får jeg K0 ganger R er lik, ja, det blir ingenting ned i kjelleren, så det blir bare K ganger 1 minus 1 delt på 1 pluss R i NT. Enig? Enig på bakerste benke? Ita? Bra. Ok, men jeg vil ha den der alene, så det vil jeg ha bort det dyret der. Og ha bort det dyret der, da tar jeg bare og deler på den. Og nå må jeg dele på den der. For da går den mot den. Og står igjen med K0 ganger R, delt på det dyret der, som er 1 minus 1 delt på 1 pluss R i NT, eller K. Enig? Det er den. Det står også som en egen formel. Står som en egen formel der på side 273 som dere ikke trenger å skrive opp, men søren stemmer dette her da. Her står det K0 der, men de har nok K0 der helt sammen. Stemmer dette? Det er samme ting. Man legger merke til en ting. Alle disse formlene her stammer herifra. Så hvis vi har én formel, så har vi alle de andre. Det er derfor den sier 245. Egentlig alle formlene vi trenger. Bare ved et lite grep. Så det innebygde her, innebakt evighetsformel, den går bort. Eller den omvendte formelen. Når vi spør spørsmålet, snur på spørsmålet, så snur vi på formelen. Er lik. Nå satt vi inn 100.000. Nok ganger rente som 0,07 delt på 1 minus 1 delt på 1 pluss 0,07 i, hvor mange år var det? 20, ja. Og så setter vi det inn. Skal vi se. Setter det inn her og får et tall. Hva sa du? 9439. Er det riktig? Nok. Ja, vi tar det bare på hele krona. Ta ikke med øret. Så det her betyr at hvis vi i stedet for bestemmes for å ta ut 9004 i 20 år, så er det så da bruker vi opp de 100.000. For her ligger det både rente og kapitalen. Så i tillegg til renta, så ser jeg at for her er det bare rente, og da er det bare 7000 kroner. Er det bare renta, da står den til evig tid, og det er bare renta, rett og slett. Du tar ut bare renta og lever på renta. Sånn at evig tid-formelen, det er å leve på renta, det kan vi faktisk skrive da. Evig tid betyr å leve på renta. Det kan vi faktisk skrive. Leve på renta. Det kan vi faktisk skrive på denne evighetsformelen. Hvor er det evighetsformelen står den forresten? 269 og 270, hvis alle slår opp på 270, så det her evig tid-formelen, kan du skrive det her eller her på side 270,
Det är samma som att leva på ränta. Så den där är på sida 270. Sida 270. Evighetsformeln, det är det samma som att säga att vi lever på ränta. Evighetsformeln är lever på ränta. Man har då, är detta att leva på ränta? Inte bara, för i tillägg till att ta ut ränta så tar vi också ut lite av summen. Vi tar också ut lite av summen. Så då har vi brukt upp här. Då ser du forskjellen här nå. Efter 20 år så är vi block. För då har vi tagit ut så mycket, vi har spist av 100 000 kapitalen var. Så efter 20 år så har vi block. Då har kommentaren här. Efter 20 år är vi block. Då har vi inte pengar igen. För då har vi tagit ut både ränta, men lite mer än ränta har vi tagit ut. Så vi spiser lite av kapitalen vår. Och grunden till det är att ja, jag lever ju inte evigt i och jag får inte med mig pengar i grava, så jag vill bruka dem upp mens jag lever. Det är ju självklart ett argument. Och det är lite brutalt realistiskt då att säga att ja, nu är jag 70 år och pensionist, jag lever 20 år till, då går jag i grava. Så då vill jag ha utbetalt ett konstant belopp de nästa 20 åren. Så från 70 till 90 år så kan du ta ut 9400 i året och bruka på snop. Och då dör jag för dig i block. Men det är evig tid grejer. Det är att leva på ränta. Om du för exempel är ett stort koncern eller ska jag säga en Nobelpris där du vill sätta av, har råd att sätta av ett belopp för evig tid och bara leva på ränta, så får du 7000 spänn kvart år till evig tid. Men det är renteutbetaling och där 100 000 är helt oberört. En gång till det. Ja, det är ett gott spørsmål. Det är det som är diskussionen om oljepengarna i Norge. Vi har nog enormt med miljarder. Jag vet inte hur många miljarder det är, men det är fenomenala summa. Och då bara sätter vi en sån, ja, jag vet inte om det är Världsbank eller vad det är, och så lever vi, höstar vi fryktligt med ränta. Och det är det som är dilemmat, för att vi kan bruka lite bara av oljepengarna våra istället för att få 7000 då till evig tid, så får vi 9400 de nästa 20. Men det är ju ett lite steg då från 7000 till 9400. Men prisen vi betalar är att då spiser vi av livsgrundlaget vårt och blir blockade i 20 år. Och det är det som är diskussion i de stora ekonomiska sammanhangen och på regeringsnivå, hur mycket av oljepengarna ska vi bruka? Ska vi börja och spise av 100 000 av året? Ja, då har vi, får vi mer pengar, men det är kortsiktigt. Det är diskussion. Ska vi bruka av oljepengarna våra här i Norge eller ska vi låta dem stå där till evig tid? Så frågorna här, de ligger in i matematiken som vi nu kan. Alla så stora frågorna där ligger faktiskt innebyggd här. Och det här är tillsynelatende enkla snopspörsmålet vårt som står här. Det tillsynelatende enkla snopspörsmålet vårt, det har faktiskt ett en regeringsrelevans i den förstånd att det här är nöjaktigt samma problematiken som det regeringen står överför. Hur mycket av oljepengarna ska vi bruka? Ska vi låta dem stå oberört? Då får vi 7000 i året. Eller ska vi börja och spisa lite av dem, då får vi lite mer i året. Kan vi bruka mer på vägar och sjukhus och sånting. Men då blir vi block efter 20 år.
Neste uke så skal vi se på siste formelen her nå. Det den renteformelen som mangler, den siste. Det var renta på begge sider, og vi skal se på den. I tillegg så skal vi se på en kontinuerlig rente, at du får kontinuerlig rentesrente, at det ikke bare blir oppdatert hvert termin eller hvert år. Og da vi ferdig med kapittel 6 om finansmatematikk. Hva synes dere om det kapitlet her? Er det interessant? Ser dere, man bruker det her som et eksempel. Det her er tilsynelatende enkle spørsmålet her om snop. Snop-spørsmålet vårt. Du ser at folk kan si at hvorfor holder dere på å regne på snop og gjøre et stort nummer ut av dette her? Men problematikken er akkurat samme som det regjeringen og et store verdensspørsmål har. Hvor mye skal vi bruke av fondene våre og for Norges del oljefondene? Nøyaktig samme problematikken. Og dilemmaet er, skal vi ha 7000 i året og leve på renta? Eller skal vi få litt mer i året og få det litt bedre de neste 20 årene? Man går på en stor smell etter 20 år og være helt plakk. Eller skal vi ha noe midt imellom? Da tar vi oss pause, så er det regnøving i neste time.